Kjære Monica Isakstuen, velkommen til Bokfrokost. Tusen takk. Og gratulerer med ny bok, Mine venner. Den kom for nå snart to uker siden. Ja. Allerede så har den rukket å få, jeg vil si, en overveldende mottagelse. Du har blitt anmeldt veldig mange steder, veldig fine lesninger. Jeg skal bare gi en liten smakbit. Det koker når Monica Isakstuen retter skytset mot kontrollerende og intimiderende venninneforhold i sin nye grensesprengende roman, skriver Maja Proberg Due i Dagbladet. I Aftenposten så står det å lese: «Mine venner er en renskåren, klartenkt tekst med et usedvanlig, lekent og krystallklart formspråk.» Og jeg kan egentlig fortsette. Janneke Nøvland i Klassekampen skriver: «I en oppdatert minneboktekst kunne det stått tre ord i kroken. Les denne boken.» Monica, hva handler denne boka om? Den handler om vennskap, men kanskje den handler om vennskap, den handler om identitet og hvem man på en måte blir i møte med alle man møter gjennom et liv, og hvor, om det går an å liksom bevare noen kjerne i det, hvis man klarer å tilpasse seg et lass med andre mennesker. Men den handler jo da først og fremst om de sidene i vennskap som vi kanskje ikke snakker så mye om, og som kanskje ikke er så, vet ikke, som ikke er så, som er der, som er en del av pakka med å være venner, men som er litt ubehagelig. Og da tenker jeg på, ja, man kan jo avsky vennene sine og elske dem samtidig. Mine venner er det er jo mye sinne i den boka. Det er jo på en måte at det starter med et vennskap som har gått i stykker, hvor det kanskje har vært en ubalanse mellom de to som har hatt en veldig sånn tett forhold. Og så sparker det i gang en rekke, eller et ras av, hva skal man si, en slags paranoia hos jeg-personen. En sånn frykt for hva slags menneske hun er, både overfor den vennen som hun nettopp har opplevd et brudd med, men også sånn, hvem er hun da i relasjon til alle mennesker som hun har vært venn med, eller ja, gjennom et 40 år langt liv da. Ja, fordi dette bruddet med en veldig, veldig nær venninne, det setter jo i gang både et voldsomt raseri i to person, men også en selvransakelse. Som jo man må kunne si at intensiveres ytterligere når det arrangeres en overraskelsesfest for henne, hvor alle vennene fra alle perioder i livet hennes kommer og skal snakke rett fra levra. Kan man ikke si det litt sånn? Jo, du kan si det litt sånn. Ja. De legger ikke bånd på seg, de der, for å si det. Det var, ja. Monica, hva slags fest er det man leter om? Det var jo, det er viktig for meg å på en måte, jeg vet ikke om jeg skal si for mye om det til den potensielle leseren, men det er jo en fest som jeg ønsker at skal kunne, den foregår på en måte både, man skal kunne se det for seg, og det skal kunne foregå fysisk. Men det kan jo også være at det er på en måte en slags indre skrekkfest, dette da, i hovedpersonens hode. Ja. Så det er liksom, det er ikke så viktig, dette her. Men det som skjer er jo at hun kommer hjem til seg selv etter en sånn opprivende scene eller konflikt med sin eksvenninne, da, eller som, ja, det skjer noe her som vi måtte sette henne, føler at de ryker uklar. Så kommer hun hjem til seg selv, og så ramler det ut en gjeng. Jeg vet ikke hvor mange de er veldig mange, ser jeg for meg. En stor gjeng, og de kaller seg, eller de heter bare Alle i boka, og de snakker til dels med én stemme, som et stort sånn kor. Men de kommer også, de trer også ut en og en og snakker til henne og holder disse, ja, talene da, kan man si, hvor de på en måte representerer
forskjellige sider, altså de forskjellige sidene eller rollene man kan ta da i et vennskap eller forskjellige for eksempel, personer som hun kanskje har vært. Hva sa du? For eksempel, hvilke roller det de... Nei, vi har en som forsøker å ta litt ansvar. Hun veldig sånn... hun skal få folk til og fra bord og sånn, men også ta litt ansvar for stemningen. passe på at ingen liksom, går... Ja, at ingen bryter lojaliteten mot koret, for eksempel. Så har vi en å snakke hår med, som kanskje, jeg vet ikke, det virker som nesten den eneste vennen som egentlig ganske sympatisk, da, som snakker som snakker på denne festen. En som har vært titlen sin, det er vel en som har vært titlen sin, det er jo en som blir med inn på do, og lager en sånn tosomhet inne på do, og på en måte prøver å, ja, hva skal man si da, elge seg innpå, eller lage seg sin plass da, mane fram en plass. Så de er jo titlene eller rollenavnene på disse karakterene er jo veldig sånn satt på spissen på en måte, og det ligger mye komikk i dem da. Det var de er jo en slags overskrift på det som kommer i talene. Ja. Og det er veldig morsomt, og det er på en måte høy temperatur hele teksten igjennom. Jeg tenkte kanskje vi kunne lese litt sånn at de som ser på får slags uttrykk av hva slags univers man kommer inn i når man åpner denne boka. Mm. Jeg kan lese litt, men det jeg leser fra deg, det er jo på en måte, hva skal man si, den boken er en blanding av en sånn jeg, en indre monolog, eller en jeg-stemme som går og går og går, og som veksler mellom dette, nesten en mer sånn skuespill da, som ser mer sånn ut, hvor det er mange stemmer, sant? Men jeg kan lese litt fra åpningen da, i bruddet med venninnen. Da hun sier de ordene til meg, blir jeg stående og se på henne i noen sekunder, før jeg bare regelrett slipper flytteesken rett ned i gulvet, glass og tallerkener og arva porselen. Sånn. Knus. Blir knas. Hva det du gjør? Og den håroppsatsen på toppen, som liksom skal se så tilfeldig ut, den vipper fra side til side på en komplett idiotisk måte når hun rister på hodet. Så det sier jeg. Ja, nå sier jeg alt. Rett ut. Bare sier det. Du ser idiotisk ut. Herregud, du er patetisk. Hvorfor prøver du å se ung ut når huden din er full av rynker? Hva det du slåss mot? Hvorfor blander du deg i livet mitt, sier jeg. Jeg har vel ikke bedt deg kommentere alt jeg foretar meg, sier jeg. Jeg har ikke spurt om din mening, sier jeg. Jo, sier hun. Hårtoppen har sluttet å vippe, og øynene, hva heter det, de gnistrer direkte ondt. Det har du vel, sier hun. Hele tiden ber du om min mening. Ja, absolutt hele tiden ber du om min mening. Og det er da jeg river av en ansiktet og graver kjevekjøttet ut med fingrene. Jeg gir meg ikke før alt er skrapt vekk. Jeg har ikke sett henne redd før, men det blikket hun gir meg nå. Jeg gir meg uansett ikke. Skraper skjellsord inn i kraniet med neglene. Skriver i kragebeinet, øyehulen, til det ikke er mer negler igjen. Til det ikke er mer kjøtt igjen. Til det er beinet under fingerhuden min som skriver. Til det svir noe innenfor jævlig. Men jeg gir meg ikke. De siste stavelsene var med. Til kjæring risser jeg inn i hodeskallen med fingerbeinstumpene mine. Kjevekjøttet går til bikkja. Han sitter klinkende på den andre siden av inngangsdøra. Nytt hjem. Full forvirring. Hvor er matmor? Her er matmor, her er mat, deilig kjøtt, nam nam, bare forsyne seg. Ja, det jeg tenker på, Monica, både når jeg har lest denne romanen, og som jeg hører deg lese nå, er at det som er litt interessant med vennskapet, hvis man sammenligner det med et parforhold, da, altså i parforholdet så har man på en måte en slags en slags forståelse av at det rommer mange ulike og til dels motstridende følelser. Og man har en slags delvis aksept for det. Man kan snakke med venner om det. Hvis man er heldig, kan man snakke med dem man er sammen om det, om ambivalens og at man er sint er på en måte en del av kontrakten og så videre. Mens i vennskap så er det som om det følelsesmessige rommet er litt trangere. Skjønner du litt hva jeg mener med det? Altså at det er mindre som er allmennt akseptert som en legitim del av vennskapet, da.
Ja, altså man har jo liksom, hvis du tenker på hvordan man er hjemme med en kjæreste eller sånn, så slipper man jo mye mer løs av sine uskjarmerende, usympatiske sider. Da. At det er på en måte, det er jo også kanskje umulig å skjule når, hvis man bor tett på noen. Ja. Så det er jo på en måte forbehold de man vokser opp sammen med selv, eller de man selv ser vokse opp, og nær, altså partner og sånn. Men i vennskap så, altså det er jo ikke det at man bare ser hverandres, man, altså man kan jo møtes i dårlige perioder og være viktig for hverandre og støtte hverandre, sånn, men akkurat det der med å liksom, oppføre seg som man like dårlig, eller like, liksom slippe seg selv like fri som man gjør overfor en kjæreste hvis man blir irritert eller hvis man er sjalu, eller så, det rommet har i hvert fall ikke jeg besøkt noen gang, eller jeg har ikke... Det er helt, sånn tenker jeg også, helt riktig at det er ikke noe... Det kan godt være at det finnes vennskap som er sånn, men jeg føler at det er liksom et, det er en relasjon hvor man legger mer beslag på seg, eller hva heter det? Legger mer bånd på seg. Legger mer bånd på seg, ja, ikke beslag. Legger mer bånd på seg, at, ja. Men er det noe av det som har gjort det interessant for deg å forsøke å utforske dette litterært? Det at det nettopp er liksom... I hvert fall til dels da, en stor avstand mellom hvordan man oppfører seg og hva man bærer med seg på innsiden, på en måte. Ja, det er det som gjør det interessant å skrive om det, fordi det er det trykket, altså den, det er så, det som utløser det her er jo på en måte en sånn... Det er jo et ikke-eksisterende raseriutbrudd. Altså det dere hørte, det vi har hørt meg lese nå, det er jo mer en sånn voldsfantasi. Jeg tror jeg ikke mener, i hvert fall har ikke jeg sett for meg at det er noe som skjer. Men at det er det stikk motsatte på en måte av hva som egentlig skjer. Da. At man senere i boka så beskriver jeg det som at man bærer høfligheten som er skrekkmaske. Og det er vel sånn at jeg tenker at det er under den høflige skrekkmaska der jeg vil da, til den der, til det boblende, kokende raseriet. Og det er jo ofte en sånn, det er jo en drivkraft når jeg skriver, og har det vært i de tidligere romanene mine også, at det er liksom alt det som bobler under den overflaten da. Og som også har, ja, som har mye mer raseri innestengt frustrasjon å gjøre. Jeg synes det er veldig spennende. Det skaper mye trykk når jeg skriver. Ja. Jeg tenkte vi kunne snakke litt, for du sitter med boka di foran deg, vet jeg. Kan du holde den frem sånn at folk kan se omslaget? Sånn? Der ser vi det fint, tror jeg. Og så kan du beskrive litt hva vi ser. For ved første øyekast så ser det liksom, altså, det ser ut som en gammeldags minnebok, eller altså en sånn type vennebok som man hadde da man måtte ha, og folk skrev. Ja, den er jo... Vil du fortelle litt om hva er det som er tanken bak designet her? Altså, jeg kan vise hva som var tanken bak designet. Ja, fint. For de har jeg her. Ja. Jeg fant disse her ja. Hjemme hos min mor, altså, som hun hadde pakket med fra min... Det er ingen av de som heter mine venner, men de har jo dette minnebokpreget, og de er fra 80-tallet da, en gang. Og så tok jeg bilder av de fire. De er ganske sånn sukkersøte, og på en måte. De er veldig sukkersøte, og de er også veldig hyggelige inni da. Der står det liksom sånn, ja, hva man heter, og hva man liker å spise, og hvilket stjernetegn man er født i, og sånn. Så jeg tok, da jeg var jo kommet langt med boka da jeg fant disse bøkene her, som jeg hadde gjemt et sted. Og så tok jeg bilder av de fire bøkene, og så sendte vi de over til han Stian Hole som skulle designe, og så sa at dette, noe sånt vil jeg ha. Og det han da svarte med var jo dette her. Og hva er det vi ser? Som, her ser vi jo, det er veldig sånn pastellfarget, det er litt sånn, det minner litt om sånn, jeg synes det minner om topp og Starlet-blader fra 80-90-tallet. Altså det er veldig sånn pastell-estetikk. Klippart, eller altså jeg vet ikke, det har en eller annen retning det her som ikke jeg kan navne på. Og så er det jo løkkeskrift. Og så har han lagt inn noen sånne barberblader i mønster her. I stedet for
vet ikke, hjerter, stjerner, ponnier, skyer, som jo kanskje gir et hint da, om at det ikke er fullt så koselig på innsiden. Ja. Jeg synes jo det er veldig, veldig fint omslag. Det synes jeg også, det er kjempe. Ja. Vi fikk litt sjokk da vi så det første gang. Ja, jeg vet. Det var sånn. Ja, omslaget, men så, ja, det har gått så mye ja. For meg. Men jeg tenker, snakke litt om formen du har gitt denne romanen, for det er jo en ganske sånn formmessig, ukonvensjonell roman. Mm. Vil du si litt om det? Med bakgrunnen for det? Ja, jeg, som alltid så brukte jeg jo litt tid på å finne liksom, fram til formen. Altså jeg kan hamre veldig lenge løs på et stoff og skrive mange sider som ikke blir noe av og sånn. Du har jo sett veldig mange sider du før det ble dette her, dette til slutt. Mm. Og, men så er jeg jo også dramatiker, og på et eller annet tidspunkt i den prosessen her så lot jeg meg inspirere av et sånn ungdomsstykke om vennskap som jeg nettopp har skrevet, og så, hvor alle karakterene het forskjellige ting. Altså en som vil være venn med alle, en som vil eie en venn. Altså de har på en måte, de er i slekt med rollekarakterene i denne boka, men litt mer, ja, litt yngre da. Så jeg slapp meg på en måte litt, jeg hadde stanget så lenge i stoffet, så tenkte jeg bare at nå må jeg bare skrive på en måte som gjør at jeg får skrevet noe bra, uten at jeg tenker på at det skal se sånn eller sånn ut, at det skal se ut som en romantekst eller sånn. Jeg må bare skrive noe som gjør at det føles godt. Og da var det liksom dramatikeren som tok litt over i meg da, og som begynte å skrive på den måten som jeg gjør når jeg skriver dramatikk. Og da vil jeg bruke linjeskift og sånn veldig aktivt. Og rollenavn da, selvfølgelig. Så tenkte jeg, det får bare briste eller bære. Jeg håper Trude godkjenner dette som en roman. Og det er jo en roman, men det er jo, ja, det er jeg helt sikker på at det er. Men det er jo også, det ligner i formen, når alle disse stemmene kommer inn, så ligner det jo også et skuespill. Så det er på en måte en blanding av en lang monolog og et virvar av stemmer, da. Men det var utrolig gøy å skrive på den måten, og jeg tenker at den viser et eller annet sånn kryssnings, den viser en sånn periode i forfatterskapet mitt som, hvor jeg vet ikke om jeg skal si at det er en forvirret romanforfatter eller forvirret dramatiker, men det er akkurat som i hvert fall har møttes litt da, og gjort noe, funnet på noe bra sammen. Ja, ja. Altså, tror jeg ikke, og så kan det gå til at det rendyrker, at det er ikke sikkert jeg kommer til å skrive mange stemmer i neste roman, på en måte. Det er veldig deilig at roman og dramatikk er to forskjellige rom å være i, egentlig. Ja. Men her hjalp det meg da, til å liksom forløs det der vennestoffet. Ja. Du var jo helt euforisk etter at du kom inn i liksom den måten å skrive på. Eller du følte at det løftet veldig. Ja, jeg vet. Jeg begynte jo, altså jeg hadde jo skrevet ganske mye på det fra før, altså det ligger jo selvfølgelig mye sånn råmateriale bak det som til slutt er i denne boka, men disse sidene, altså alle de talene, alt det som til slutt er der, det skrev jeg jo, det kan jeg si helt sånn uten blygsel, for det synes jeg bare er kult, det skrev jeg jo liksom i september, oktober og november, en sånn rush, ja, det gikk kjempefort, men da ligger det masse sånn stanging og lugging og ja, jeg husker på et eller annet tidspunkt tidlig i den prosessen her, så sa jo du til meg at kanskje du skal liksom tenke litt mindre på hva du ikke skal gjøre, enn hva du skal. For jeg lager meg veldig mange sånne dogmer da. Jeg skal ikke skrive sånn som jeg har gjort i de forrige bøkene. Jeg skal ikke skrive om det, og jeg skal ikke skrive sånn. Jeg skal, ja, hvis man skal drive og finne opp kruttet hele tiden, så gjør man det. Det er veldig vanskelig for seg selv da. Ja. Hvordan synes du mottagelsen har vært? Og så har det vært noen overraskelser for deg, eller? Ja, jeg synes det har vært over all forventning da. Jeg synes altså først så kom jo disse to damene på banen, Pia Kjelta og Tuva Novotny, og liksom, det er to som har fått lyst til å lage film av det før, til og med før boka kom ut, men som da, det gjorde meg jo da ekstra nervøs da, for at jeg tenkte sånn, åh,
vi skulle ikke liksom ha ventet til anmeldelsene kom da, så at jeg slipper å skamme meg dobbelt hvis det blir dårlig. Vi har jo lurt litt på, altså, vi har jo lurt litt på hvordan kommer folk til å oppleve å lese en sånn tekst som så lite konvensjonell da. Men den jo ikke vanskelig når man først begynner, det jo ikke noe vanskelig med den. Ikke Nei, sånn at, og det, men jeg opplever, jeg synes virkelig at altså, mottagelsen til, jeg foreløpig da kritikere da, altså jeg har, fra lesere også selvfølgelig, men har jo vært veldig sånn nysgjerrig og åpen og, og varm, synes jeg, og veldig sånn altså, at de skjønner hva jeg prøver på da, det synes jeg er ordentlig glad for det. Men Monica, tusen takk for at du kom hit til Bokfrokost på Gyldendal. Tusen takk, det var fint. Thank you.